Hvordan var sønnen din taklet å bli dobbelt verdensmester? Ja, det blir spennende å se. Det har vært mye virakt da. Ja, da må vi google det da, se hva det betyr. Ja, nei, ja, det har jo vært dagene går da. Det har vært stemme sikkert bra, ja. Det er mye som har skjedd, så ja, virak, ja. Det, som jeg sier, det var en stund siden der gode prestasjonene, og han må jo liksom bare skjønne at han gjør en enda bedre jobb. Får ikke noen bonussekund for den medaljen jeg hadde i fjor da, så det... Det er noe hele tiden, og klart det har vært mye, men så nå vil ting roe seg helt, og det vil bli mest trening og spising, og det er egentlig det jeg liker best, så nå vil jeg på en måte kvalene etter hvert begynne å bli litt vanlig. Og det begynner å bli en stund siden sesongen, og begynner på neste sesong. Men nei, ja, jeg har en følelse at den er rimelig flink til liksom, å klare å legge ting bak seg, skjønne at det som skjedde i fjor, det er historie også.